Hallo og velkommen til en ny Vlogmars-video. I dag så tenkte jeg skulle snakke om hva jeg synes er viktigst når det kommer til spill. Og da også selvfølgelig hva jeg kanskje ikke synes er så viktig. Ja, så jeg spiller en god del forskjellige spill. Så alt det her gjelder ikke alle typer spill, fordi at jeg spiller jo også for eksempel sånne bybyggerspill og mye forskjellige, altså sånn survival-type spill, og spill med stories, og sånn der. Men det blir litt mer sånn generelt hva jeg synes er viktigst med de fleste typer spill, men så er det også liksom bybyggerspill, det er ikke så mye story, for eksempel. Og det betyr ikke at jeg ikke liker det spillet likevel. Ja, hvis det er logisk, jeg vet ikke. Så det første jeg kan ta opp er vel egentlig story, da. Og som sagt, alle spill jeg liker har ikke story, det går greit. Men spill som har en story bør ha en god story. En god historie, rett og slett. Fordi at det er en del spill som er historiebasert. Den har liksom en fortelling den vil fortelle. Men de har ikke lagt nok arbeid i skrivinga til at det liksom kommer fram. Og det er ikke bestandig et problem likevel, for det kommer vi til på de andre punktene. Fordi at hvis et punkt er svak, så kan det fremdeles i mine øyne være et godt spill hvis de andre punktene er veldig bra. Ikke sant? Så, men veldig ofte står inn den, eller historien, la oss snakke norsk, bør være godt skrevet og ikke bare heavy ihop i full fart. De bør ha liksom tenkt seg litt om, både med liksom dialogen og for så vidt, men også spesielt hvordan historien utfolder seg. Ja. Ja. Og så har vi karakterer. Og der igjen, hvis storyen, eller historien, er dårlig, men karakterene er råbra og veldig interessant, så kan det liksom veie opp for det. Det er litt det samme med bøker, egentlig, føler jeg. Det er liksom, du kan ha en svak historie hvis du har gode karakterer, og hvis du har en veldig bra historie, så kan du ha litt svake karakterer. Men jeg vil si at det å ha gode karakterer er likevel litt mer viktig enn å ha en supergod historie, hvis det er logisk. For du skal liksom bry deg om de karakterene, du skal liksom, ja, men bry deg om dem lever eller dør i slutten av spillet, eller hva som skjer med dem, sant? Du vil helst liksom ha karakterer du liker og bryr deg om, eller i alle fall gir deg en følelse av hvem de er. Noen ganger er det jo dårlige karakterer også i spill, sant? Og du skal jo fremdeles like dem, selv om de er dårlige. Ikke sånn at du skal liksom være enig med dem, eller noe sånt der, men du skal liksom kunne se hvor de kommer ifra, og du kan føle at det er en karakter som har mye å datt ut på grunn av katt. Det må være en karakter som du føler er en faktisk karakter, og ikke bare liksom en flat, svart-hvit ting som bare jeg er slem fordi jeg er slem, liksom. Det må være litt mer. Altså, jeg synes karakterer er en veldig viktig del av historien. Og hvis man liksom slurver på det, da taper liksom spill mye på det, da. Det absolutt viktigste for meg når det kommer til spill, og det gjelder egentlig alle typer spill, ikke bare dem som er historiebasert. For alle spill har en, kan man si, feeling, en sånn følelse du får av å spille. Og det er det som egentlig er viktigst for meg, og det er også det som er vanskeligst å forklare hvordan man kan gjøre det bra. Fordi at en story, det sier seg selv, liksom, det må ha liksom en, nå bruker jeg bare engelsk ord, men en arc, liksom, det må gå ifra A til Å, tenkte jeg å si. Altså, ja, du har liksom en struktur å følge, for eksempel, og du har
ting du ikke burde gjøre og ting du burde gjøre, sant? Sammen med karakterer. Du har liksom ting du kan gjøre for å få dem til å føles mer ekte, og at folk bryr seg, og at folk liksom liker dem eller liker å hate dem eventuelt. Men en feeling, følelsen du får av et spill, det er veldig, hei katten, veldig vanskelig å liksom forklare hvordan man kan gjøre det bra, fordi at det er så mange forskjellige elementer innad i det. Og så er det forskjellig fra person til person også. Det er sånn der, jeg får en veldig god feeling når jeg spiller Stardew Valley, for eksempel. Og jeg vet at mange liker det spillet, men det er helt sikkert noen som bare sånn der, nei, det her er ikke for meg. Det her føles helt feil. Det her gir meg ikke en god feeling. Det her gir meg ikke noen gode følelser, eller sånn. Og så det er så vanskelig, men for meg, for at jeg skal spille et spill og faktisk fullføre et spill, det må gi meg gode følelser. Det må liksom, eller det må dra meg inn på noe vis. Det må få meg til å føle på et visst vis. Og det trenger ikke å være, det er ikke det samme følelsene jeg trenger å føle for hver eneste spill jeg spiller, sant? For igjen, jeg spiller mye forskjellig. Jeg spiller noen skrekkspill, for eksempel. Jeg spiller en del sånn historiedrevne spill. Sånn, ja, men type siste jeg spilt var A Short Hike, for eksempel. Den ga meg masse gode følelser. Og igjen, der så var det interessante karakterer. De var kanskje ikke så utdypende, men de var veldig sånn De hadde personlighet, alle karakterene du møtte på, og det kom frem veldig lett. Og det var kanskje de var litt sånn satt på spissen, noen av de karakterene. Men i den settingen så var det liksom sånn der, ja, selvfølgelig. Han som driver og kauke, han som klatrer, han driver og kauke. Sånn helt random. Ok. Det var bare sånn det var. For det passet med spillet, rett og slett. Det passet med den feelingen de gikk for. Og det er jo også en sånn der ting med de elementene som er viktige for meg i spill. De må passe ihop. Det er liksom karakterene og feelingen må passe ihop med storyen, sant? Alt henger ihop. Så det er vanskelig å liksom sette en finger på liksom. Det er det viktigste. Fordi at alt henger ihop. Så det er liksom det som er ditt tre viktigste punktene for meg når det kommer til spill. Noen vil kanskje si grafikk er veldig viktig, eller lyd, kan man si? Hvordan kaller man det på norsk? Lydprosesseringer? Jeg vet ikke. At det er veldig viktig. Men det varierer for meg i alle fall fra spill til spill. Fordi at utifra hva de prøver å liksom få det til å føle, og sånn der. Jeg har spilt spill med kjempedårlig grafikk, som likevel har fått meg til å føle så masse, og tenkt så mye, og liksom likt de karakterene så godt, og liksom fastnet skikkelig, sant? Og jeg har hatt spill hvor det er kjempebra grafikk, det ser kjempepent ut. Men så jeg ikke står inn der, og karakterene er flat, og jeg liksom, jeg har lyst til å like det, fordi at teknisk sett så er det et spill jeg kunne tenkt meg å like, men det er liksom, det er noe som ikke klaffer. Så grafikk for meg er ikke så nøye. Det kan komplementere et spill utifra hva de liksom prøver å gå for som en feeling. Og sammen med lyden, det kan komplementere. For eksempel Alien Isolation, som jeg ikke spilt fullstendig, fordi at selv om jeg tror jeg streamet det to ganger, eller noe sånt der, og jeg kom med liksom et stykke inn, men det var litt skummelt. Der har de jo kjempebra sånn lyddesign, kanskje det heter på norsk. Du liksom, du hører en lyd her borti, og du bare vet, ok, mest sannsynlig, så er monstret der borti, i spillet, liksom. Og det var kjempebra. Det passet denne opplevelsen så godt. Men i for eksempel A Short Hike,
Er det så nøye om du hører vinden komme fra den retningen? Eller, ja, en karakter du hører den der på, for den står sånn i forhold til hvor du står, sant? Det ikke så nøye. Så det alt utifra hva de prøver å få til. Men jeg føler liksom likevel storyen viktig, karakterene viktig, og feelinga du får viktig. Alt annet liksom litt mer sånn her. Det komplementerer, det bonus. Det liksom, det fint å se på? Ok, hvis det passer liksom det de prøver å gå for, så det, ja, supert, sant? Hvis lyddesignet kjempebra i et skrekkspill, bonus, sant? Men storyen må fremdeles være der. Du kommer ikke så veldig langt med et skrekkspill som ser pent ut, og som har bra lyddesign, men storyen skit, du bryr deg ikke om karakterene, og feelinga liksom sånn der, og overalt, liksom, det ikke, det passer ikke helt ihop. Da det ikke så nøye om det ser fint ut og høres bra ut. Hvis du liksom bare sånn her, jeg bryr meg ikke om de karakterene her. Jeg bryr meg ikke om storyen. Storyen kjempekjedelig. Ja. Så, jeg vet ikke hva dere syns liksom det viktigste når det kommer til spill. Det noe jeg har glemt? Det kan jo ha. Det noe som viktigere for dere enn for meg? Kanskje dere synes at grafikken kjempeviktig? Hvem vet? Vi har lov til å være uenige. Og det det som så fint. Jeg tenkte litt på liksom sånn her, ja, men sånne bybyggerspill for eksempel. Det noe som noen elementer der som liksom viktigere for meg, for eksempel? Og egentlig, i sånne der type spill, så det liksom, altså, selvfølgelig at ting funker som det skal. Men det tar jeg for gitt når jeg spiller spill. At det skal funke som det gjør. Men og jeg vet ikke, det feelinga, egentlig. Sånn som når jeg bygger byer i hva det heter for noe da? City Skylines, for eksempel. Det er liksom den her feelinga du setter igjen med, den følelsen. Og selvfølgelig, det er vel egentlig det at ting funker som det skal. Men, jeg vet ikke, jeg har også spilt spill som det liksom, de har litt bugs, altså sånn som Skyrim for eksempel. Men jeg liker fremdeles settingen, jeg liker storyen, til en viss grad, altså noe til det er jo litt sånn, flatt, når man tenker på det i ettertid. Men det liksom, det ga meg sånn gode følelser. Og da det ikke så nøye hvis man finner en liten bug, i alle fall hvis det ikke en bug som fucker over hele spillet ditt. For det kan jo skje. Men, nei. Storyen, karakterene og feelinga er egentlig det som viktigst for meg. Hva viktigst for deg når det kommer til spill? Jeg nysgjerrig. Og så vil jeg bare minne dere på at det veldig snilt om dere kommenterer og trykker like og alt det der tullet som alle YouTuberer snakker om. Og så har vi flere folk som med på Vlogmars i år, så det linket til dem under den videoen her. Vi har også spilleliste for Vlogmars 2024, så dere kan sjekke ut den nå, hvis dere vil. Og så får jeg bare si takk for at dere så på, og ha det bra! Gud, du får en kutte jobb å gjøre, Jota. Er det så gære ut i dag? Herregud, hva det katten gjør? Gi meg 2 sekunder, Jota. Beklager.